Hjertelig velkommen til dette møtet i pressens faglige utvalg. Det onsdag 26. januar, og det første møtet i 2022. Og det kan jo inspirere til å få et godt nytt presseetisk år. Statistikken nullstilt, og det mange muligheter til å jobbe bra med etikken dette året. Vi skal behandle 8 saker, hvorav 6 åpne. Men vi starter med å presentere utvalget. Jeg heter Anne Weider Aasen og leder for utvalget, og til daglig leder for samfunnsavdelingen i TV2, og jeg oppnevnt for redaktørene. Jeg heter Ellen Opphaug, jeg nestleder i utvalget, og jobber til daglig i Fredrikstad Blad, jeg oppnevnt for journalistene. Jeg heter Stein Møtegård, og jeg nyhetssjef i NRK til daglig, oppnevnt for redaktørene. Gunnar Kagge, jeg jobber i Aftenposten og oppnevnt av journalistene. Jeg heter Nina Fjellheim, jeg rektor på Humanistskolen og sitter som representant for allmennheten. Jeg heter Øyvind Kvalnes, jeg professor ved Handelshøyskolen BI og jeg representerer allmennheten. Ingrid Rosendorf-Joyce heter jeg. Jeg generalsekretær i Samarbeidsrådet for tros- og livssynssamfunn og sitter for allmennheten. Trude Hansen i PFU-sekretariatet. Ingrid Nergården Hjortveit, jeg også i PFU-sekretariatet. Arild Kvelstad, også i PFU-sekretariatet. Og Elin Plogberghagen, generalsekretær. Og Mathias Reder i sekretariatet. Takk skal dere ha. Da går vi til behandling av den første saken, som 217-21, Leif Arne Dahl mot Romerikes Blad. Og der skal Arild Kvelstad lese innstillingen. Ser dere tydelig? Ja. Bra. Klagen gjelder en nyhetsartikkel i Romerikes Blad med titlen «Her hevder lokalpolitikeren at over 14 000 nordmenn døde etter koronavaksinen». Artikkelen handlet om et innlegg klager holdt i kommunestyret. Etter møtet ble klager intervjuet om tallgrunnlaget for påstanden. En partikollega uttalte at han ikke stilte seg bak premissene for spørsmålet, som han karakteriserte som konspiratoriske. Klager den omtalte lokalpolitikeren. Han mener det ikke riktig, som det står i titlen, at han hevder at 14 000 døde etter koronavaksinering i Norge. Klager viser til at det Folkehelseinstituttet som har skrevet dette i en e-post. Videre mener klager at siden artikkelen publisert under emneknaggen konspirasjonsteorier, dette egnet til å skape hatefulle ytringer mot ham selv og hans familie. Romerikes Blad påpeker at klager fikk sitatsjekk før publisering, og mener det full dekning for titlen. Redaksjonen viser til at klager i sitt innlegg sa at 14 000 døde etter koronavaksinering, og mener at han uten forbehold slo fast at dette hadde en sammenheng med at de var koronavaksinert. Romerikes Blad viser til at klager i artikkelen ble konfrontert med at Folkehelseinstituttet mener dette en feiltolkning. Avisen mener emneknaggen var godt begrunnet med artikkelens innhold. Pressens faglige utvalg PFU mener at et utsagn om at 14 000 personer døde etter koronavaksinering, av de fleste kan bli tolket som at personene døde på grunn av vaksineringen, dersom tallet blir presentert uten nødvendige forbehold og ytterligere forklaring. Etter utvalgets mening hadde avisen derfor dekning for titlen. Utvalget konstaterer at Romerikes Blad ikke nøyde seg med å referere hva klager uttalte i kommunestyremøtet, men også lot klager få anledning til å utdype hva han mente, og få sitatsjekk. På den måten sørget avisen for god opplysningskontroll og kildebredde i en artikkel med et tema av stor offentlig interesse. PFU mener avisen måtte kunne merke artikkelen med konspirasjonsteorier og henvise til den fra en samleside, siden dette var et sentralt tema i artikkelen. Utvalget viser for øvrig til at dette var en av mange emneknagger under artikkelen. Romerikes Blad har ikke brukt god presseskikk.
Tack så du har Aril. Då öppnar vi för diskussion om denna och där kan tegna dere I chatten. Gunnar. Ja, jag kan ju bryta den pinliga tausheten. Jag syns det är en god inställning och förstår att klager på en måte att klager syns det är en belastande titel men har jag syns Romerikes Blad har gjort väldigt mycket riktigt här också de inte de har inte bara refererat från mötet men de har snackat med ham efterpå och konfronterat ham med det och I det I det hele tatt gjort det en redaktion skal gjøre når en sak kan være kontroversiell og vanskelig. Og jeg enig at de har dekning for titlen, så for meg konklusjonen gitt helt overensstemmelse med innstilling. Takk skal du ha. Nina? Ja, jeg enig med Gunnar. Jeg synes det en veldig god uttalelse. Dette jo fra et kommunestyremøte hvor det naturlig at media dekker, og det også naturlig at de omtaler dette, fordi det jo påfallende måte å fremstille tallmaterialet på, og hvor man ikke har valgt å sette det I kontekst, og politikeren får anledning til å svare på det etterpå. De går inn I det og spør hva det du egentlig mener, hvor det du har dette fra, hva egentlig konteksten for disse tallene, som gjør at leseren også blir bedre opplyst ved at det blir en utdyping, og I stedet for, så kunne man jo valgt en mye skarpere vinkling, men her har man valgt å ta samfunnsoppdraget litt ekstra på alvor. Jeg skjønner at klager synes det ubehagelig å bli omtalt I en artikkel som har en emneknagg konspirasjonsteorier, og det med konspirasjonsteorier kan jo også være en type hersketeknikk som ofte brukes når man uenig med folk og mener at nei, nå du ute I konspirasjonsland og sånn, når man prøver å få en god debatt, men jeg tenker at det helt ok her, og det er også andre som på en måte henger den knaggen på uttalsen og ikke avisen selv som konkluderer med at dette konspiratorisk. Så det tenker jeg også taler til fordel her. Så jeg synes vi har landet godt I dette. Takk. Øyvind? Ja, jeg enig med Gunnar og Nina. Det eneste jeg satt igjen og tenkte etter å ha lest artiklen var at jeg skulle ønske de hadde vært enda tydeligere på å spørre direkte om denne politikeren mener at de 14.000 døde fordi de har tatt vaksine. Altså de går litt rundt grøten. Jeg synes de kunne stilt et enda tydeligere og mer direkte oppfølgende spørsmål på om han virkelig mener at det en sammenheng. Altså jeg synes han spekulerer, det virker som han spekulerer I en slags tvetydighet. Han har aldri sagt det direkte, men han antyder at det kan være en sammenheng. Men det jo ikke et presseetisk brudd I og for seg, men så jeg følger resonemanget I uttalelsen, synes det en god uttalelse. Takk skal du ha. Ellen? Ja, jeg synes det oppsummert veldig godt foran meg her. Det jeg mener, både Nina og Gunnar oppsummerte det allerede før Øyvind tok ordet, så... Og som sagt, det smule innvending som Øyvind har I utgangspunktet, som sagt ikke et presseetisk spørsmål sånn sett, men en refleksjon av det. Så jeg helt enig, jeg synes det en god uttalelse som jeg innstiller på å stille meg bak. Takk. Ingrid? Ja, ikke noe kontroversielt her for heller. Jeg synes det en god uttalelse, jeg stiller meg bak konklusjonen. Jeg tenker nok at etter når at Klager opplever det som, altså det en kontroversiell sak, det belastende, men jeg tenker at tittelen det grunnlag for. Og disse hashtagene, det kommer igjen blant mange. Men summa summarum, så tenker jeg at denne fint på innsiden av det som etisk forsvarlig, og uttalelsen reflekterer det godt. Takk. Stein?
Ja, altså, det jo en kraftig spisset titel her. Han antyder at det 14.000 som døde av vaksinen, og det jo et stykke derfra til å hevde det. Men jeg mener at det implisitte i det han sier, også som går igjen i saken, gjør at det innenfor. Så jeg litt i tvil om den emneknaggen konspirasjonsteorier som kan virke kommenterende, men det ikke noe brudd, selv om det kan på en måte tolkes som en slags redaksjonell ja, mening. Så jeg ikke sikker på om jeg liker det så veldig godt, men det ikke noe brudd, så jeg støtter dere andre. Takk skal du ha, Stein. Da har alle i utvalget fått sagt hva de tenker om denne saken. Jeg enig med dere i konklusjonen, og også synes at det en god uttalelse. Jeg tenker litt sånn som Stein da, at det en tøff titel, og jeg forstår at klager synes at det belastende. Men jeg kan likevel ikke helt se at avisen har, eller mangler dekning for titlen, da. Og så blir jo dette også veldig godt utdypet i artikkelen. Og som Gunnar inne på, de har tatt en ordentlig runde, og ikke bare referert det som sagt fra talerstolen, men faktisk gått inn i det da, og gitt klager mulighet til å utdype. Og så forstår jeg også det krevende i forklager da, med at dette rubriseres under den emneknaggen, og det hadde kanskje ikke vært strengt tatt nødvendig fra avisens side, men jeg tenker ikke at det et presseetisk brudd. Men jeg tenker at det viktig at redaksjoner bevisste på hva man rubriserer som hva, og ja, på et sensitive tema, når det egentlig nødvendig å sette ting i en form for bås da? Er det med på høyne debatten eller ikke? Men at det noe etisk brudd er det ikke i det hele tatt. Og så merker jeg meg jo at dette en gjenganger i spaltene. Det en offentlig debattant som selv har oppsøkt offentlighet rundt dette standpunktet sitt, også tidligere gjentatte ganger. Så vi har jo ikke å gjøre med en novise i media heller. Dette liksom det en politiker, en kommunestyrepresentant, en offentlig debattant som har flagget sitt vaksinestandpunkt gjentatte ganger tidligere og også vært i polemikk med og mot fagmyndigheter. Så det tenker jeg også ja, spiller litt inn her da, med konteksten rundt og klager situasjonen. Så alt i alt så det en god uttalelse, og PFU konkluderer med at Romerikes Blad ikke har brutt god presseskikk i denne saken.